Beitostølen er stedet. Sporten og Nordli, det må besøke. Altså, da får dere flott besøk. Hvem er det som kommer? Therese Johaug kommer i dag. Skal signere boka si hele historien. Asker, hvordan har du fått dette? Nei, hun ville komme. Hun synes det er trivelig på Beitostølen, og har jo en fin bok å vise frem. Så det satt vi pris på. Det satt vi. Da går vi inn, og så tar vi en prat med Therese. Yes. Det gjør vi. Ja, ja. Du skriver, har du livet nå, Therese? Ja, jeg gjør det. Moro? Ja, ja, det er jo det. Det er jo snudd litt da, i stedet for å konkurrere ut i skiløpene her, så sitter jeg her og konkurrerer om å skrive flest mulig bøk på kortest tid. Mange nær i minuttet? Ja, i minuttet vet jeg ikke, men jeg har i hvert fall klart 633 i timen. Og det er jeg fornøyd med. Vi har tellinga. Ja, ja, ja. Vi har, altså, jeg er konkurransemenneske, så jeg må ha tellinga på det. Hvordan er det å holde mikrofonen og være kommentator når rolleskiftet ditt har gått fort, og du gjør det ganske bra, synes jeg? Ja, det er jo en veldig annen rolle. Altså, jeg sitter jo nå helt på andre siden av bordet enn det jeg har vært før. Men jeg kjenner jo samtidig at det gir meg veldig mye energi og faktisk være i skimiljøet. Jeg kjenner på stemningen, atmosfæren i å være på en idrettsarena da. Og jeg kjenner jo at det her som har vært livet mitt de siste 15 årene, at det er jo litt sånn vondt og sårt å gi slipp på det. Litt tomhet? Ja, det blir litt, det er litt tomhet. Ønsker jeg lykke til med skrivekunst og kommentering og alt sammen. Tusen takk for det.